Johanna og Jan Fredrik snakker om kjæledyr. Hvordan kan Alina bli med i samtalen? Vi har hatt en hund siden jeg var liten, en border collie. Å, de er morsomme. Vi har fire katter og en gris. En gris? Ja, sånn husgris. Jeg har så lyst å prate med dem. Da kan jeg vel bare gå bort og si noe. Er ikke det veldig skitt? Jeg har fått ny bil. Bil? Ja. Ok. Altså, nå snakker vi om dyr her. Hvorfor snakker hun om noe annet? Hvor kom bil ifra? Ok. Det er fint å vente til folk er ferdige med det de skal si, før en selv snakker. Slik unngår en å avbryte. Noe som kan bli oppfattet frekt. Det er også lurt å snakke om samme tema som de andre. Slik at den blir en naturlig del av samtalen. Vi har hatt en hund siden jeg var liten, en border collie. Og de er morsomme. Vi har fire katter og en gris. En gris? Ja, sånn husgris. Jeg vil snakke med dem. Da er det vel best om jeg sier noe som handler om det de snakker om. Er ikke det mye styr? Jo. Har dere en gris inni huset? Ja, men det går fint. Når du venter på tur og holder deg til tema, blir du en naturlig del av samtalen. Og de andre vil like at du er med og snakker.